Oslo omkom en kvinne i 20-årene i en kollisjon med en stjålet varebil i natt. Hennes halvannen måned gamle datter ble hardt skadd i ulykken. Barnets far er også skadd. Politiet hadde jaktet på den stjålne varebilen før kollisjonen. En småbarnsmor i 20-årene må skjæres ut av vraket. Livet står ikke til å redde. Hennes mann og deres 1,5 måned gamle datter får store skader. En stjålet varevogn ble jaget av politiet og kjørte i feil kjørebane. Sjåføren stakk av til fots. Vi mener å ha identiteten på denne personen og er nå i ferd med å prøve å få kontakt med ham. Varebilen fra Follo ble jaktet på av politiet etter å ha brutt vikeplikten. Nærmere klokken 12:30 i natt kom varebilen med politiet på hjul inn mot Oslo. For å komme unna kjørte varebilen over i feil kjørebane. Etter en stund fant politiet ut at biljakt i motgående kjørebane var uforsvarlig, men minutter etter gikk det galt. Ser du noen sammenheng mellom den ulykken som skjedde da senere på Økeren og den politijakten som hadde pågått forut? Det er litt vanskelig å uttale seg om på dette tidspunktet. Jeg konstaterer at det har vært en bilforfølgelse. Den var avsluttet en god stund før denne bilen kolliderte med en personbil på Økeren. Etterforskningen vil vise litt mer om det er noen sammenheng. Dessuten så vil vi vurdere å oversende saken til SEFO, slik at de kan få vurdert alle sidene ved den. Varevognen hadde også en kvinnelig passasjer som ble skadet i ulykken. Nå blir det altså opp til politiets særskilte etterforskningsorgan å vurdere om politiets biljakt kan ha vært med på å forårsake ulykken, som altså kostet en kvinne livet. Og vi skal utenriks. De russiske styrkene i våre tre på Økeren i natt. Mannen var fører av en stålen varebil som kolliderte med en personbil. En kvinne i 20-årene omkom, og den halvannen måned gamle datteren hennes fikk alvorlige skader i hovedet. Politiet hadde kort tid før kollisjonen startet å følge varebilen, fordi føreren kjørte uansvarlig og brøt flere trafikkregler. SEFO skal etterforske saken.